Som elev på informasjonsteknologi og medieproduksjon så lærer vi teknologiforståelse og fortellerteknikker. Mitt navn Mary, og jeg går informasjonsteknologi og medieproduksjon. Hvis du interessert i programmering, teknologi, web eller fotografi, redigering og filming, da vil jeg valgt informasjonsteknologi og medieproduksjon. Vi lærer hvordan vi kan lage engasjerende innhold og hvordan vi kan tenke kreativt. I VG1 da starter vi med IT og medieproduksjon, og så i VG2 da får vi velge hva vi selv vil jobbe med, og da blir det enten IT eller medieproduksjon. Det jeg er mest interessert i er da filming, klipping og redigering av bilder. Det er veldig fint å jobbe kreativt, for da føler jeg at jeg har en mye friere skolehverdag. Jeg ser frem til å lære mer om filming og kunne produsere noe som kanskje blir sett på TV, da. Jeg er sikker på at de tingene jeg lærer her kommer jeg til å få bruk for videre i yrkeslivet. Det digitale markedet vokser, og jeg tror mange bedrifter har bruk for oss. Når jeg er ferdig, så kan jeg bli alt fra apputvikler til filmskaper. Med en utdanning i informasjonsteknologi og medieproduksjon kan du velge mellom ulike fagbrev. Du kan jobbe med blant annet film, spildesign, som IT-driftstekniker eller kanskje som innholdsprodusent. Min drøm er da å bli produsent, og da håper jeg at jeg får produsert noe som havner på TV en dag. Vi ses i Hollywood. Bare vent.